Hei, god søndag. Vi skal kikke litt fram mot løpene på Klosterskogen, hvor det V65-stevne denne søndagen. Og vi skal kikke på, du skal gi oss en banker, og så skal du gi oss to løp, hvor vi kan holde oss med to hester, Anders. Vi får håpe det står. Det veldig fine hester på plass på Klosterskogen i kveld. En del V65-hester og en del spennende hester som i fin utvikling. Skal vi ta det ene låset først, da, kanskje? Ja, vi tar en lås, ja. Og de møttes jo i samløp sist i et finaleløp på Bjerke. Erpupon og Picasso. Erpupon har vist veldig fin form nå, for Simen Bjørbekk-Hessen kommer lengst ut i banen. Han flytter solid og blir nummer fire. Den hesten som blir nummer to her, det jo Picasso, som var med på mye kjøring underveis. Fikk veldig tøff press ned siste langsida. Står på bra, blir annen, mens vi ser at Erpupone kommer til mål med full fart. Står i spor én, kan jo selvfølgelig da bli overflytt av nummer tre, Marietta, som er veldig kjapp ut den første biten. Rask er også fire, Lobella, men jeg håper vel på lederygg for Erpupone, så vet vi at to Picasso kan gjøre jobben. Jeg håper å komme igjennom på de to der. Kong Dudalm er en fin trening som Rorgemoen har. Står litt langt ute og må antageligvis gjøre en del jobb på veien. Ja, en lås der, og du håper selvfølgelig på at Erpupone er den som trekker det lengste strå i så fall, med tanke på spill. Birk Tornado var veldig god i sin siste start. Hentet da 20 meter på en Tjomsland-hest som var mye spilt. Ja, han gjorde det, og Birk Tornado gjorde et flott løp, tok seg tidlig opp i ryggen på Tangenbirk og speedet forbi til slutt. Birk Tornado, han var for så vidt positiv også gangen før, så det er en flott utvikling nå. Fireåringen til Tor Martin Moe har vært veldig sånn kaklet og litt sånn rar i aksjonen, men leverte karrierebest sist og gå 30 blank. Vinneren, den vant jo i debuten på 34-7. Nøste Philip holdt jo på å hente 20 meter tillegg på vinneren i det løpet der. Så sånn sett så er det kanskje litt feil at Nøste Philip står på 1,2%, mens vinneren står på 8,7. Jeg synes det helt riktig at Big Tornado skal være en klar favoritt. Per Vetle Kals har radet opp med seire med nummer 11. Rapparger, den har 20 meter tillegg, står med tre strake. Kals velger å kjøre Birk Tornado, og det sier vel sitt. Han har jo desidert størst tro på det. Vi får se om Tengstad er greier å ratte rundt med Rapparger som Kals har greid. Ja, det er ikke noe helt enkelt, men han har jo klart å vinne tre løp på rad, Per Vetle Kals, men Tengstad, han skal få litt å bryne seg på, men det klarer han vel sikkert. Tengstad er jo en veldig god kusk. Det er han absolutt. Vi går til finaleløpet, hvor Sir Albert er favoritt, men vi skal kikke på to andre hester som du mener holder av på, da. Hei Kei, som vi skal se på fra i fjor. Hei Kei gjorde mange gode løp i fjor. Hun kvalet inn til hoppekriteriet, fikk ikke noe der. Her er det kvalløpet til Oaks, den siste starten til Hei Kei. Det er Nancy Lou som vinner. Hei Kei står på bra bak der. Slått av gode hester som Buddy, NY Moe, Kasherina Sønn, blir femte. Står bra til, rask ut. Synes hun viste veldig fin utvikling på tampen av fjoråret. En var i Moito. Litt av det samme med den. Viste fin utvikling på tampen av sesongen i fjor, ute i et ganske tøft selskap på Momarken i den siste starten. Og vi ser Bjørn Duestad sliter litt med å få åpning bak Kish Flevo Rydum. Får det til slutt. Avslutter fint. Står i et bra spor. Har jo stått i mange dårlige spor, men nå så har NY Moito et bra spor, og har jo vært på Klosterskogen tidligere og gjort det bra, så hun takler banen. Sir Albert har gjort to gode løp etter pause, men står litt kjelkete til her, og det ligger jo an til en veldig tung tur for Albert, så jeg satser på hestene 1 og 4, og kapper da favoritten. Ja, spennende det. Bankeren altså Birk Tornado lås i den andre avdelingen på Erpupon, og favoritten Picasso, og så prøver du deg på andre og tredje valg i finalen. Ja. Bra. V65-bongene må være inne før 18.15. Vi er på sending her fra 17.30. Lykke til.